Ambulansefolk øver seg på arrangerte trafikkulykker som denne. Men ofte er det tilfeldig forbipasserende som kommer først til en ulykke. Og de vet ikke alltid hva de skal gjøre. Mange av de som blir hardt skadet i trafikkulykker dør, fordi folk flest ikke kan førstehjelp, mener erfarne ambulanse- og brannmannskaper. Erfaringen vår er jo at de ikke har gjort noen ting for at de er redde. De har mangelfull kunnskap og er redde for å gjøre noe galt. Mange liv som går tapt i trafikken på grunn av at ikke folk tør å gjøre noe. I Norge da, så er det fjelloverganger, og det er store avstander fra redningsetatene. Det kan gå ja, i hvert fall opp til en halvtime før det kommer noe hjelp. Så da er jeg helt avhengig av at det er folk som tar ansvar. Stengte luftveier er en av hovedårsakene til at folk dør i trafikkulykker. Mange flere kunne vært redda ved blant annet å skaffe frie luftveier. Det at man går inn aktivt, bøyer hodet tilbake, spesielt de som er bevisstløse, som sitter med hodet fremover. Det er ikke mange minutter man skal sitte sånn før man får først en hjerneskade, og så etter hvert vil da dø. Som ambulansesjåfør i 15 år og kursleder i førstehjelp, vet regionsjef Bjørn Julbø i Falk hvor lite som skal til for å redde liv. Og det ser vi at folk kanskje de velger ikke å gjøre noe, i stedet for å gjøre noe på grunn av usikkerheten, og det går på kunnskapsmangel. Derfor så synes jeg det er viktig at blant annet vi hjelper førstehjelpskurs, at man ved litt av hjelp av litt utdanning har de forutsetninger man trenger for å kunne redde liv.